alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så skal vi ha et kostymeforslag til dere. Vi har gått for noe Disney. Vi har kanskje gått for noe litt annerledes Disney enn det man kanskje skulle tro. Vi har gått for Descendants. The Descendants. Vet dere? Vi har gått for Mal og Ivy fra filmene The Descendants. Ja. Jeg hadde litt grann lyst til å gjøre det her fordi, for det første, jeg elsker de filmene. Og jeg har prøvd å få Guro til å se det. Nå har Guro sett toeren, og ikke sett eneren og treeren. Treeren har ikke jeg sett heller. Jeg hadde lyst til å gjøre noe angående de filmene, fordi at han ene som spiller i filmen døde jo tidligere i år. Rett før sommeren, var det vel? Ja, Cameron. Så derfor så hadde jeg lyst til å prøve å jobbe inn Descendants på en eller annen måte nå til Halloween. Så vi har parikker som vi skal ta på oss etterpå, men først skal vi ta oss av sminka. Jeg skal da være Mal, er det det hun heter? Ja. Det er datteren til Maleficent. Yes, og jeg skal være Ivy, som er datteren til dronninga fra Snøhvit. Og hun er rød på leppene, mye blått rundt øya, fordi håret hennes er jo blått. Det er derfor jeg har på meg blå genser. Og det er egentlig det. Jeg hadde lyst til å ta og gjøre noe som var veldig enkelt. Og så lenge man har hårfargen, så er det på en måte, egentlig så kan man sminke seg sånn som man vil. Men jeg likte å ha et bilde å se etter, så jeg skal bare gå en banana som er blåfarge. Og jeg skal ha litt sånn mørk rosa lepper, veldig highlightet i innerste kroken på øyet, og så litt brunt, og så ser det ut som hun har sånn 14 lag med mascara. Jeg skal begynne med primer, og det er Essence I Love Color Intensifying Eyeshadow Base. Jeg går inn med en AOA Studio E124 kost. Husker ikke hvor jeg har fått den her fra i det hele tatt, men det er en sånn bitte liten detaljkost. Går jeg også inn med Inglot paletten min. Der har jeg en blåfarge som er veldig, veldig fin oppe i hjørnet her. Jeg skal bruke Athena palette fra Larizzi Cosmetics, som jeg fikk i en goodiebox. Og jeg skal gå inn på den fargen som er øverst i hjørnet her. Den heter Calypso, og den skal jeg bare legge på hele øyelokket. Fordi hun har pannelugg, så synes ikke hun har noe crease-farge eller noe sånt nå. Jeg har ikke pannelugg på parikken jeg skal ha, så jeg kan jo se hva jeg får gjort ut av det her. Blåfargen jeg bruker er ikke like knæsj som den Ivy har, men det synes jeg egentlig ikke gjør noe. Det ser jo ut som jeg har fått meg midt på tygget, hvis du styrer. Ser ut som noen har klasket til deg. Ja. Hun har det bare som en slags liner rundt hele øyet, så hvis man har en blå eyeliner, så kan man jo bruke det i stedet. Jeg har lyst på et eller annet i creasen, altså. Det gjør at jeg går inn i Odyssey, som er den her, og så legger jeg den, nå har jeg dratt Calypso såpass langt opp at den ligger også i creasen, og så legger jeg da Odyssey, den legger jeg da på hele lokket, og så får jeg litt sånn glitter da, vet du. Litt sånn skimmer. Litt av det jeg og Pia hadde tenkt til å gjøre med de to første kostymevideoene i denne Halloween-tiden, er det å vise at det trenger ikke å gjøre så komplisert. Hvis man har sminke hjemme, hvis man har litt sånn stasj, så kan man gjøre mye ut av det uten at det må være så veldig komplisert. Da låner jeg denne sølvfargen som er i Inglot-paletten til Pia. Så lysner vi opp denne innerste kroken. Hun har det egentlig trekt litt inn på øyelokket og litt på nederste, liksom på våtkanten der. Så da får jeg prøve å gjøre det jeg også da. Hvis dere har sett The Descendants og har lyst til å fortelle oss hvem deres favorittkarakter er, eller hva du syns om filmene, eller hvilken live-action Disney-film som er din favoritt, så gjør gjerne det i kommentarene. Da kan vi ha en liten Disney-diskusjon. Nå har jo ikke jeg sett Descendants 3, men hittil av de tre filmene så er det toeren som er favoritten min. Jeg hører ofte på musikken fra filmene. Uma synger What's My Name, og den er en av treningssangene mine. Den trener jeg til, for den synes jeg er utrolig gul. Jeg bruker en sånn øyekrøll-vippetang, heter det. En øyekrøll? En øyekrøll-tang! Jeg vet ikke hvor den her er fra, jeg vil ha fått den i en sånn beautybox. Jeg går først inn med to lag av Maybelline New York The 1x1 Volume Express Mascara i Satin Black. Jeg går inn med Paradise Ecstatic fra L'Oréal Paris. Hadde jeg klart å sette på meg selv løsvipper, så tror jeg kanskje jeg hadde gått for det på den looken her, fordi at hun hadde så sykt definerte øyelokk. Nei, øyevipper heter det. Nei, det tror jeg faktisk jeg hadde gjort også, men så fancy er vi ikke. Hvor er Cornelia når du trenger å se bare? Hun får til sånt. Over L'Oréal maskaren så går jeg inn med The Real fra Benefit, som jeg nevnte i sted. Og jeg går inn med Essence Lash Princess False Lash Effect Mascara.
Jeg skal også ha litt mascara på de nederste vippene mine, og da bruker jeg Maybelline New York The Falsies Push-Up Angel Mascara. Og jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen, jeg har ikke sånne nedre øyevipper, hva heter det? Øyelokka nede. Til lepper så skal jeg ha en rød farge, Makeup Mecca Rude Lips i fargen Dame, eller Dame. Jeg tror de har engelske navn, har de ikke det? Jeg skal bruke Revlon Ultra HD Matte Lip Color i fargen... Den fargen her likte jeg, jeg har ikke prøvd den før, men den var utrolig fin. Devotion heter fargen. Da er det parrykkene. Ja, det her har jeg aldri hatt på hodet. Nå må jeg må jo bli kvitt. Nå kommer vi til å bli lekkere, grå. Sånn her hadde jeg virkelig ikke lyst til å vise meg på YouTube, det merker jeg med en gang. Jeg gjør jo ikke noe det her da. Neida, jeg ser jo så pen ut at det er jo ikke måte på. Ivy har jo en flett i håret, men det er litt vanskelig å få til med denne type kvalitetsparykk. Men jeg lurer på om vi må hjelpe hverandre, Guro. Ok. Det er lugg på den her. Ja, men da. Hvorfor sånn liten? Jeg må nå legge den på her, og så... Jeg synes det er veldig... Altså, hold her. Ja. Nei, altså nå glemmer jeg at det ikke er ditt hår jeg drar i. Oh my god, Pia, du skulle vel farge håret sånn her? Ok, snu deg fra meg hvis jeg skal klare å hjelpe deg. Jeg har allerede vært med. Det ble ikke så dritlik hun, for å være helt ærlig. Telefonen kjente meg ikke igjen en gang. Han bare, hvem er dette for et menneske? Kan jeg ikke bare klippe den da? Jeg har hatt veldig suksess med å klippe lugg, jeg bare sier det. Hvis jeg tar det håret her, Grå, synes det veldig nå, at jeg har tatt hår. Nei, nei, nei. Skal vi prøve å se om vi kan få fiksa litt frisyrer allikevel her? Så jeg bare fletter. Det var litt morsomt, for det var jo saks her. Jeg merker at nå som jeg har hatt lugg så lenge, så er jeg litt sånn der, å nei, panna mi syns. Å få lagt den over sånn eller et eller annet. Ja, egentlig litt nærmere sånn, nesten. Ja, men får du feste den da? Ja. Et stort meg nå, jeg har klippet lugg på meg selv. Ja, klipp der du. Det ble dritfint. Ja. Oh my god, jeg har klippet alt håret mitt.